Hei der ute! Da sender jeg igjen fra denne kanalen Jesus Corner. Og jeg har et budskap til deg der ute i dag. I dette budskapet så ligger det glede, fred, og det ligger et evig håp. Jeg har i den senere tid opplevd noen av de mest sterke opplevelser og bønnestunder i sammen med Herren. Det er så underfullt å kjenne når Gud er nær, når hans fred og glede fyller hjertet, på en slik måte at det flyter over. Halleluja! Og så har jeg opplevd dette her, at når Herren kommer med sitt mektige nærvær, han kommer med sin hellige ånd, så fylles den av latter. En fylles av glede. Det kommer innenfra, og det bare veller ut. Halleluja. Og dette her skjer midt inn i det mørke som vi er i nå i verden. Derfor vil jeg gjerne dele noe av det som ligger på hjertet mitt. Og peke på han som er veien ut av alt, nemlig Jesus Kristus. Denne verden som vi lever i, det har seg slik at den skal ikke bli noe lysere, den skal ikke bli noe bedre å leve i. Men halleluja, vi har da ikke her enn et blivende sted heller. Vårt hjemland, det er jo hjemme i himmelen hos Gud. Men, allikevel, hva er det som overvinner verden? Dette er det som overvinner verden, sier Guds ord, vår tro. Amen. Vet du at frykt, det er en ånd som tar grep om hjertene våre. Og den prøver å vende tankene våre bort fra oss og se på Jesus. Men halleluja, vi skal ikke vende sinnet vårt og tankene våre bort fra Jesus. Vi skal se på ham. Og der, kjære venner, der er det full seier. Og der finnes det ingen frykt. Derfor så befaler vi den fryktens ånd som legger seg over alle mine søsken i dag og viker bort i navnet Jesus Kristus. Halleluja. Midt i de verste tider og stunder, da er det veldig viktig å være i Guds nærvær, leve i Kristus, leve i lovprisningen til han som troner i himlene, og til han som troner mellom kerubene. Kong David var en mann etter Guds hjerte, og han levde mer enn noen annen i frykt til enhver tid. Eller frykten, den forsøkte hele tiden å gripe om ham. Han hadde fiender på alle kanter. Hele tiden var det noen som forsøkte å ta innesvingen på Guds løfter gjennom kong David. Men kong David, han gjorde sine feil. Men han var en mann etter Guds hjerte, står det. Fordi han søkte alltid Herrens åsyn. Han satte sin lit til en levende Gud. Uansett hva som kom opp imot ham. Og Gud fridde ham ut av alle hans trengsler. Det er en ting som jeg la merke med kong David. Du kan lese mye av hva han har skrevet i Salmenes bok. Jeg skal ta min gitar. Og i Salmenes bok så har jeg lagt merke til en ting som kong David sa. Og det er det at han befalte sin sjel. Han fortalte seg selv til sin sjel. Når han sa, min sjel, lov Herren, og alt som i meg er, love hans hellige navn. Halleluja! Jeg grunnet lenge på disse sannhetene. Og så viste Gud meg etter hvert lovprisningens makt ut av troen. Jeg sto oppe i masse vanskeligheter, masse problemer, ting som bare ville trykke meg ned.
På forhånd av den hellige ånd, vis meg dette her med lovprisningen. Av spebarn og dibarns munn har Gud forberedt oss et vern, står det i salmenes bok. Altså, et vern imot fienden, mot undertrykkeren. Et vern imot Satan. Når vi står innenfor Gud, så er det ikke dermed sagt at vi skal starte alltid i følelsene. Vi skal være så andektige. Vi må ha den rette vinden, og vi må koble på den rette ånden. Så kan vi lovprise Gud. Jeg er ferdig med den tiden der. Jeg priser Gud, fordi han er min Gud. Jeg lover ham i tro, for han er Israels hellige Gud. Jeg opphøyer ham, som skal opphøyes. Og jeg tilber den levende Abraham, Isak og Jakobs hellige Gud. Jeg skal ikke stå og vente andektig på den rette følelsen. Jeg løfter hellige hender opp imot himmelen. Fordi Jesus har fullbrakt for meg et evig verk på korset. Derfor er jeg hellig og feilfri innenfor Gud. Min sjel lov Herren, og alt som i meg er, pris hans hellige navn. Paulus sa, jeg vil at alle menn på et hvert sted skal løfte hellige hender. Det er en oppfordring. Så jeg vil løfte hellige hender til min Gud. Ikke på grunn av hva jeg har gjort, men på grunn av hva Jesus har gjort. Og jeg vil ta imot alle de velsignelser Gud har for oss. Halleluja! Priset være Herrens navn. Vi lever i veldig vanskelige tider. Og mer enn noen gang så er det viktig å komme inn i Herrens nærhet. Frykt, står det, er ikke kjærligheten. Den som frykter er ikke fullkomment i kjærligheten, står det. For frykt, det har med dom å gjøre. Det har med straff å gjøre. Derfor står det, den som frykter er ikke fullkommen gjort i kjærligheten. Men det er så lett å si dette. For det er så ofte at frykten forsøker å ta sitt klamme grep om vårt hjerte. Men vi skal ikke gi opp av denne grunn. Men vi skal oppmuntre hverandre i Herren så lenge dette dag. Og hvis en av oss mister synet på Herren, så skal vi hjelpe hverandre i kjærligheten, kjære søsken. Og så skal vi peke på Jesus. Og så skal du bare merke hvordan frykten må slippe taket. Når vi ser på ham, når vi er i Jesus Kristus, da er det ikke noe frykt som kan være rundt oss. La oss være i Herrens nærhet. La oss kjenne på ham. Halleluja. Og la oss komme fram for ham i tro på det verket som Jesus gjorde på Golgata. Og når vi kjenner den hellige ånd komme, vet du, så kjenner vi gleden. Og så kjenner vi freden. Og så kjenner vi det som Jesus sa. Den som tror på meg, fra hans indre skal det renne strømmer av levende vann. Halleluja. Det er herlig. Amen. Halleluja, og det er så ekte. Amen. Jeg vil lese litt på Bibelen snart. Jeg håper jeg kan være til en oppmuntring for dem som er ute. At Gud er med oss. Han har aldri sluppet oss. For han vil gi oss fremtid, og han vil gi oss håp. Han har ikke tanker til ulykke om oss. Stikk motsatt. Gud er alltid med oss. Vi er i ham, et hellig presteskap, innenfor Gud. Vi er hans barn når vi tok imot Jesus Kristus. Jeg vil spille en sang, det er egentlig min yndlingssang, det er den sangen som er av Paul Wilbur, som han laget. I enter the holy of holiness. Halleluja. Og det er der vi skal være i dag, kjære venner, i hans hellighet. Kom inn for Gud. Sett av tid til Gud i dag i ordet og i bønnen. Dette er veldig viktig. Og på tross av hva du føler, på tross av hva som bygger seg opp av tankebygninger, så start og pris Herren. Pris ham i dag i tro. Bare pris ham for løftene. Bare takk ham for den han er. Og lov pris ham. Takk for ham for at din navn er skrevet i himmelens bok hos Gud. Og så skal du merke at det finnes ikke noe mørke som kan være i nærheten
der Gud opphøyes av et hjerte som helt med ham. Halleluja. Priset være Gud. I enter the holy of holiness. I enter through the lamb blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, so holy, Lord. I enter the holy of holiness. I enter to the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, so holy, Lord. For your name is holy, so holy, Lord. Halleluja, Jesus, vi priser deg. Vi takker deg, Jesus, for blodet som rann på Golgata. Evig er du, Herre, som troner mellom kerubene. Halleluja. I enter the holy of holiness. I enter to the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Hallelujah. Lord, we worship you. We worship you. Lord, we worship you. We worship you. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, so holy, Lord. Hallelujah. For your name is holy, so holy, Lord. Halleluja, vi priser deg, Herre. Vi takker deg, all jorden og konge og frelser. Vi bare opphøyer deg i dag på Golgata korset. Vi takker deg, Herre, for at ved dine sår så har vi fått legedom, Herre. Vi takker deg, Herre, du ble såret for våre overtredelser. Straffen rammet deg, Jesus, for at vi skulle ha fred. Ved dine sår har vi fått legedom. Herre, du er Herren vår Gud som holder sykdom borti fra oss, Herre. Vi skal ikke frykte for noe ondt.
heller ikke for det som brer seg rundt i verden i dag, kjære venner. Men det som er viktig, det som er viktig, det er at vi holder våre øyne på Jesus Kristus, den korsfestede. Og at vi lever i ham. Og når vi lever i den nærheten som er i Gud, det er Guds lam, så er det ingenting som kan nå oss. Halleluja! Det blir som når mørkets piler forsøker å nå oss, så preller de av oss som vannet på gåsa. Amen! Fordi vår tro og vår integritet, den er stadfestet i Guds ord, i ånden. Vi tror på noe så høyere. Vet dere, vi som kristne, vi er satt med Jesus Kristus i himlene. Vår posisjon i Gud, det er ikke noe hvem som helst. Vi er satt over alt mørke med ham i himmelen. Det er vår posisjon i Kristus. Halleluja. Nå skal jeg ta oss og avslutte den talen her, og den lille lovprisningen som vi har hatt i sammen her, kjære venner. Og jeg vil lese, du har sikkert lest dette, men jeg vil gjerne dele det med deg, og lese det med deg. Salme 91. Jeg gjør det som en avslutning i Jesu navn. Så ses vi snart igjen. Halleluja. Og ta til deg disse ordene. La den smelte sammen med troen i ditt hjerte. Troen på den levende og den sanne, eneste Gud. For du har fremtid og håp i vente, kjære venn. Du som har tatt imot Jesus, og som har født på ny. Amen. Tryggheten i Guds nærvær. Den som bor i den høyestes skjul, skal hvile under en allmektiges skygge. Jeg vil si om Herren, han er min tilflukt og min festning. Min Gud, jeg vil sette min lit til ham. Sannelig, han skal fri deg ut fra fuglefangerens snare og fra ødeleggende pest. Med sine fjær skal han dekke deg, og under hans vinge skal du finne tilflukt. Hans sannhet skal være ditt skjold og ditt vern. Du skal ikke frykte for nattens redsler, eller for pilen som flyr om dagen. Heller ikke for pest som brer seg i mørket. Eller for sotten som legger øde på høylys dag. Om 1000 faller ved din side, og 10 000 ved din høyre hånd, så skal det ikke nærme seg deg. Du skal bare betrakte det med dine øyne og se de ugudeliges lønn. Du har gjort Herren, han som er min tilflukt, ja, den høyeste, til din bolig. Derfor skal ikke noe ondt ramme deg. Ingen plage skal komme nær ditt telt. For han skal gi sine engler befaling om deg, så de bevarer deg på alle dine veier. På sine hender skal de bære deg, så du ikke støter din fot mot noen stein. På løve og kobra skal du trå. Du skal trampe ungløven og slangen under fot. Fordi han holder seg til meg, skal jeg utfri ham. Jeg skal sette ham høyt opp i trygghet, for han kjenner mitt navn. Halleluja. Han skal påkalle meg, og jeg skal svare ham. Jeg skal være med ham i trengsel. Jeg skal utfri ham og ære ham. Med et langt liv skal jeg mette ham, og la ham se min frelse, sier Herren vår Gud til oss som er frelste og født på ny. Amen. La disse ordene bli til nytte for deg. Les Salme 91 hver gang noe forsøker å ta grep om deg og ditt liv. Ta brødsbrytelse så ofte du kan. Vær sammen med Jesus. Og akt på frelsens verk på Golgata. Se på korset. Se på blodet. Se på forsoningen. Og se på forlikelsen som vi fikk i ham. Jesus forliket oss med Gud i sitt eget blod. Lev her. Vær her. Dann livet ditt rundt en grunnmur på Golgata og på korset. Halleluja. Priset være Herrens navn.
Må Herren velsigne deg og bevare deg. Halleluja. Der du nå er, må Herren la sitt ansikt lyse på deg og gi deg fred. Gud velsigne deg, kjære søsken, i Kristus Jesus. Her er det håp. Her er det glede. Halleluja. Og det flyter over i han. Amen. På gjensyn.